Torota Orche na Carl Johan Iversen. Sammen vil vi overgi ham i Guds hender. Og så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. La oss be med ord fra salme 90 i Det gamle testamentet. Herre, du har vært en bolig for oss, i slekt etter slekt, før fjellene ble født, før jorden og verden ble til, fra evighet til evighet er du Gud. Du lar mennesket bli til støv igjen og sier, menneskebarn, vend tilbake. For tusen år er det dine øyne som dagen i går, da den går forbi, eller som en nattevakt. Lær oss å telle våre dager, så vi kan få visdom i hjertet. Carl Johan var kjent som Kalle, og han startet barndommen sin oppe i Skaret på Veideberg. Med to søstre, Torel og Nora, faren Jakob og moren Molla, og Jakob var skomaker. Senere så flyttet de ned i Vidkjær. Etter folkeskolen så tok han realskole og yrkesskole, og til slutt så utdannet Kalle seg til postmester og gikk postskole i Oslo. Og i 1963 så gifte han seg med Sonja, som kommer fra Kosnabord. Og der kom tre barn, Tone, Bjørn og Espen. Det første året så bodde den unge familien flere plasser, til dels i Oslo, mens han gikk på skole der. Så fikk han jobbe i posten på Eid, og senere var det flere år i Bergen. Særlig i Bergen var det veldig mye reisevirksomhet, mellom annet så dro han med hurtigruta og hentet posten. Og så fikk han stilling i Måløy, og her valgte lærerne. Det første året så bodde de i det som nå er Røde Korshuset, som var postmesterbolig. Men rett før Tone var konfirmert i 1979, så flyttet de inn i eget hus i Gate 5. Og for 20 år siden så flyttet de til leilighet i Gate 1. Kalle var et ordensmenneske. Regler og faktakunnskap var viktig for ham. Og han hadde mange interesser. Han var levende interessert i det som rørte seg i nærmiljøet. Og han hadde en periode i kommunestyret. Han var sosialt glad i å prate med folk, og han elsket å diskutere. Han gikk mange turer her i gatene i Måløy. Og så var han medlem i Odd Fellows. Han var en lesehest, veldig kunnskapsrik, og han likte å dele kunnskapen sin med andre. Så han var glad i å spille sjakk, han var en ivrig frimerkesamler, og han var fotballentusiast for Manchester United og Brann. Og han var glad i dyr. Hundene og måsen, det jeg vet nok ikke hvor godt jeg har hatt dem. Og han var glad i å reise, en friluftsmann med sans for fjelltopper. Som familie så har jeg vært på veldig mange fjelltopper. Mange fjellturer, mange fisketurer, mange turer til slekt og venner. Spesielt selvsagt i Forsnabord. Og han og Sonja har vært på utenlandsturer. Så ble han etter hvert en veldig stolt bestefar til 8 og oldefar til 4. Men helsen var skrantet etter hvert, så ble han ikke så sprek som før, og
det var gradvis vanskeligere å opprettholde det sosiale livet. Det noen år siden han var så i gardene. Og det har vært noen turer med ambulansen til Eid. Nå på torsdag så kom den siste turen. Kroppen hans var utsleten, og han døde den 15. desember. Takk for smil og gode stunder. Millioner små sekunder. Hilsen, den siste hilsen fra Sonja. Kvile den siste hilsen fra Tone og Geir Åge, Bjørn og Victoria, Espen og Beate. En siste hilsen fra Lene, Vidar, Emil, Stian, Celine, Christian, Stina, Noah, Sofia, Lia, Lukas og Nikolas. Den siste hilsen fra Toril og Asbjørn med familie. En siste hilsen fra Roar og Laila med familie, Unni og Jon med familie. Alle en siste hilsen av Maj-Britt, Sven Morten og Jan Vidar. Den siste hilsen om Gjørg Kalle, Bente og Nils, Gerd, Noren, Patrine,
Anders, Henning og Sigve. Skorten for andre lesninger. En siste hilsen fra Herdis og Bjarne med familie. En siste hilsen fra Ole, Steffen og Stig. En siste hilsen fra Margunn og Gunnar Bjarne. Den siste hilsen fra Jan og Tor med familien. Den siste hilsen, Eli og Inge, Randi, Johanna, Egil og Jorunn, Kim og Randi, Marit og Per Steinar, Vigdis og Jan, Terje og Bent, Klaus og Marit, Elsa, Kari og Finn Åge, Anne og Gunnar, En siste hilsen fra Svanhild og Arvid, Sølvi og Vidar, Gry og Petter, Annette og Martin. Takk for godt samarbeid. En siste hilsen fra dine kollegaer ved Måløy postkontor. Britt, Kjelle, Palma, Ingrid, Åse, Bjarne, Bjørn, Frode og Henning. Lyse fred over Kalle sitt minne. Thank you.
oss høre hva Guds ord vitner om livet og døden, om dommen og vårt håp i Jesus Kristus. Men før jeg leser meg, så vil jeg nå spørre om høytaleren virker, for han hadde sleit seg over seg selv, men er det nå? Da leser vi ord fra forkynneren i det gamle testamentet, som sier at alt har sin tid. Det er en tid for alt som skjer under himmelen. En tid for å fødes, en tid for å dø, en tid for å plante, en tid for å rykke opp, en tid for å gråte, en tid for å le, en tid for å sørge, en tid for å danse, en tid for å lete, en tid for å miste. Alt skapte man vakkert, hver ting til sin tid. Ja, alle tider har han lagt i menneskenes hjerte. Jeg skjønte at alt Gud gjør står gjennom alle tider. Ingen kan legge noe til, og ingen kan trekke noe fra. Apostelen Paulus sier i brevet til romerne: for ingen av oss lever for seg selv, og ingen dør for seg selv. Om vi lever, så lever vi for Herren, og om vi dør, så dør vi for Herren. Enten vi da lever eller dør, hører vi Herren til. Det var derfor Kristus døde og ble levende igjen, for at han skulle være Herre over både levende og døde. Men du, hvorfor dømmer du din bror? Eller hvorfor ser du ned på din bror? Vi skal alle fram for Guds domstol, for det står skrevet: så sant jeg lever, sier Herren, for meg skal hver kne bøye seg, og hver tunge skal bekjenne Gud. Så skal altså hver enkelt av oss avlegge sitt eget regnskap for Gud. Jesus sier i Johannes evangeliet: jeg er den gode gjeteren. Jeg kjenner mine, og mine kjenner meg. Jeg gir dem evig liv. De skal aldri i evighet gå tapt, og ingen skal rive dem ut av min hånd. Det min far har gitt meg er større enn alt annet, og ingen kan rive det ut av min fars hånd. Slik lyder Herrens ord. Thank you.
når det årets korteste dag, når vi bare har opplevd 5 timer med dagslys, så er det nærliggende å si noe om dette livsviktige lyset. Vi har nok så mange lys tende her i kirken nå. Det pleier det å være når det skjer noe i kirken. Men det var fast i Selje, og sikkert fremdeles, så var det jo lysmesse hvert år med konfirmantene. Og den starta med at kirka er temmelig mørk. Så kommer jo konfirmantene inn. Men det aller første som skjer, det er at det er stemmer som sier: Da sa Gud, det skal bli lys. Og det ble lys, og så ble ett lys på alteret tent. Det er jo ord som er hentet fra starten av skapingsfortellingen i Bibelen. Så sier samme stemme. Jesus sier: Jeg er lyset for verden. Den som tror på meg, skal ikke gå i mørket, men ha livsens lys. Og så er det en konfirmant som tenner et annet lys på alt dette. Det er temmelig stemningsfullt og vakkert. To bibelord som snakker om lyset. Men kirka er fremdeles temmelig mørk. Akkurat som livet kan være mørkt og kaldt og hardt. Selv om det er et lys. Og et lys kan også gjemme mye sorg og slit og minner. Litt senere i lysmessa så leser konfirmantene opp bibelvers fra Det gamle testamentet som peker mot lyset som er representert i både i dag at Gud har skapt lyset, og at Jesus er sendt som verdens lys. Les også dette her. Det folket som går i mørket ser et stort lys. Det er de som bor i dødsskyggens land, stråler lyset fram. Og du lette juble høyt og gjorde gleden stor. Dette er glede hos de som har hatt mørke og slit og tunge og harde dager. Og så får se hvor hen det skal gå. Men vi trenger jo ikke akkurat gå helt til de gamle profetene i Bibelen for å få inntrykk av lys, og få inntrykk av at lyset er forbundet med glede og liv. Jeg tror nok å gå rundt i gatene i Måløy ved disse tider. Her er det lys opp og lys i mente. Og det er jo et uttrykk for at vi vet at vi trenger lyset. Vi trenger lyset for å leve. Vi trenger lyset for å vise oss hvordan vi kan sette føttene. Hvordan vi kan vokse. Vi trenger lys for å se forskjell på rett og gale. Og det er veldig grunnleggende i kristen tenkning at Gud er den som skaper lyset. Det er også fortalt om et plutselig og uventet lys i juleevangeliet som skal lyse her i kirken om noen få dager. Da var det gjeterne på marken som var ute om natten og passet på sauene sine. Og de så et svært lys, og de ble livende redde. For de så et lys som brøt igjennom fra Jannebær. De så en engel. Og jeg tror vi hadde vært bra sjeldne noen klær. Denne engelen, han sa:
Vær ikke redde, så jeg kjem til deg med både med stor glede, en glede for hele folket. I dag er det for deg en frelser i Davids by. Han er Kristus, Herren. Og så viste engelen deg til noe som ikke var et spesielt lysfenomen å se på, men til et lite nyfødt barn i en mørk stall med noen veldig ordinære, så det ute i alle fall, folk omkring seg. Og det gikk dit og så han som senere sa om seg selv at han er verdens sitt lys. Dermed så var englesønnen planta i deg når de levde videre sine vanlige liv, sånn som de var. De hadde hørt englesønnen, som vi nå snart skal synge om også i deiligere jorden. Men la oss først be sammen. Evige Gud, vår tilflukt i sorgens tid, vær nær med din fred. Styrk oss i troen, gi oss fremtid og håp. Vi takker deg for Kalle og det du ga gjennom hans liv. Barmhjertige Gud, vi overgir ham i dine hender. Du som har skapt oss i ditt bilde og har gitt oss Jesus Kristus som vår frelse, reis oss opp på oppstandelsens dag til evig liv hos deg i ditt lys. La oss sammen be Herrens bønn. Teksten har de faller her. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, makten og æren i evighet. Amen. Og vi synger blott en dag. Thank you.
Hallelujah.
Thank you.